har fått los. Vi får ut å stand litt rand før vi smyger oss innpå. Hvor langt unna er det? Det er jo på 450 meter. Fjell dyr, men jeg sikkert har satt krisetak her. Den har vært mulig. Ja. Den har voksen ku. Ja. Det har vi ikke på kota, så gått en bedre gang. Det er genialt å kunne kalle av hunden, da. Ja. Det er det. Nei, da får vi fortsette videre. Så må vi finne nytt. Ja, det liker vi, Bjørn. Det liker vi. Nå har vi fått stålos, så nå skal vi... Det sto i uttaket. Sto i uttaket. Nå skal vi prøve å... Etter å feste litt regn, så skal vi prøve å komme oss innpå. Skal vi se. Grattis. Okay. Artig, det lutt. Det var spennende los. Ja, det var ikke så enkelt å komme inn på et tett her, eller? Nei. Vi får gå opp og titte hva det er, men det så ut som enten en enskild kalv eller kvige. Ja. Ja. Ja, flink. Fy faen, en biting. Den var kjempebra å få skutt da, Bjørn. Ja, det er veldig bra å ta ut den her da. Hæ? Nesten til at du er større, du, en kalven, hæ? Jeg så jobber som mora, hva? Ja, ja. Ok, jeg satt den, pressen.
Cindy, jeg er så flink. Bra. Jeg er så flink. Bra. Bra, Cindy. Den kom... Reven er jo du og bikkja som har støkt ut, som bare kom, og så tok jo Cindy ut rådyr etterpå. Det gjorde jo en fin runde, det var jo flere av dere som så det. Så kom det rett til meg her, så jeg var heldig, så jeg skjøyt på dem. De datt egentlig med ja, 3 meters mellomrom. Begge skjøyte jeg med hagleløpet på drillingen, da var det jo kanskje 25 meter. Så reven, den klappet rett ned i rådyret, det snurret han noen runder, og så la det seg der, så... Det ble bom. 2 bomskudd. Ja, da er det første dagen i skogsfugljakta i Sverige, vel å merke. 25. august 2018. Og vi er på plass i skogen. Jeg har med meg Piri Piri fra en US Kennel hund som jeg jakta med i fjor. 9 år gammel, erfaren hund som jeg liker å jakte med. Så nå har vi slept hun her. Og så får vi se hva dagen bringer. Dette blir spennende. Ikke har marker her nå. Bor en tiur borte her. Der tror jeg gammel tiuren kom. Fy faen. Jeg er så flink. Jeg er så flink, jente. Jeg er så flink. Bra. Jeg er flink, jente. Nei, det er ordtiur, da. Ja, bra. Flink, jente. Sånn. Ei, ei, ei. Rolig. Jeg er så flink. Jeg er så flink.
Rolig, rolig, rolig. Fy faen, det var rått. Ja, dette var heftig. Her kom tiuren. Jeg trodde jo faktisk det var en gammel tiur. Han så stor ut når han kom. Men bikkja fikk stand, og så er det ganske bratt her. Og da beveger jeg meg litt lengre ned, trekker meg 50 meter lengre ned i lia. Jeg tenker at er det noe her, så skal det nedover. Og det stemte bra. Ja, flink jente. Ja, så flink jente. Det var rått. Nei. Se på han da. Hæ? Han fløy jo rett opp i lufta. Hæ? Han fløy rett opp i lufta. Kødder du? Nei. Du skjøyte. Du skjøyte liksom, du stakk akkurat trær. Som tusen. Han fløy rett opp i lufta. Ja vel, ok. Ja, jeg kødder ikke. Nei. Den må da. Det så jeg aldri. Det har satt faen meg en tiur til, man. Tenk om, ja, nei. Det var fint, jeg kom. Det er frøylig, så på lufta, Chris. Ok. Det er ikke, altså. Nei, ikke. Hvor langt ut, da? Rett forbi her. Vi er høye her. Ok. Og hvis det er faen mange å se til den. Så hun flyger ikke tiden litt, da. Nei. Nei, det er sjelden. Det er bra feil hvis den tårne er liksom rett opp. Se hvor hun er. Ja. Hæ? Jeg så det trynet. Jeg trynet, ikke sant? Og så ligger jeg der og ser på den. Tror du jeg har på film at du trynet, eller? Fy faen, den var rå. Den var rå, den Henning. Det var stand. Hæ? Fy faen, Troja. Du er faen så kul. Du er så rå. Du er så flink, jente. Hæ? Fy flotte. Ja, da. Chris, det trodde du nesten ikke på. Hæ? Fikk jeg? Nei. Se på han da. Hæ? Han fløy jo rett opp i lufta. Hæ? Han fløy rett opp i lufta. Nå er det helt sjukt med fugler her nå. Jeg er så flink. Jeg kom hit da. Jeg kom hit da. Jeg er så flink. Jeg kom hit. Kom her da. Piri, kom hit. Jeg er så flink, ja. Bra. Bra, Piri. Ja, bra. Ja, bra. Flink jente. Blei det å ramme på deg. Jeg er så flink, jente. Bra. Ja, nå var du flink. Nå var du flink. Så. Jeg er så flink, jente.
Siri, her da. Jeg er så flink. Jeg er så flink. Kom her da. Jeg kom hit da. Jeg er så flink. Jeg er så flink. Ja, bra. Bra. Stort rypekull. Det var moro. Vi hørte jo steggen kakla på veien, så skjønte jeg at det var ryper. Men det var pent kull. Det smelter jo da. Nei, det var bom. Nei, du fikk en. Ja, jeg fikk en, men jeg bomma på høyskue og dubbel. Det er rypekull, eller? Ja. Gøy, ja. Det er med litt moro. Det er jævla moro. Det er stor, da. Nå tar på hånden. Ja, jeg havna igjen holdende tilbake på den siste der. Ja. Det gjør jo litt artig med skogsfugljakta. Du vet jo pokker aldri. Nei. Der sto jo bikkja i stand. Litt rått. Helt rått.